Du har det med debut og mål, Lars-Jørgen. Hvordan det å endelig kle på seg den fineste gule drakta, vil jeg si da, og så spille foran Jodd-feltet og hele Aspmyra? Nei, tusen takk. Det var helt fantastisk. Så det var disse europakveldene kom for, og fantastisk kamp, 5-0. Kunne blitt enda mer, har vel to i stolpen og et par alene med keeper, så fantastisk solid kamp også, og selvfølgelig gøy å debutere med scoring for min del. Du kommer til et system som er litt, kanskje litt utfordrende i starten for mange, men du virker som du tar det bra. Kan du si litt om hvordan du opplever samspillet med dine medspillere? Du blir jo satt opp i mange gode situasjoner, vil jeg påstå. Kan du si litt om hvordan du opplever det da? Ja, mange gode medspillere som har en solid måte å spille på. Så er det veldig nytt i forhold til hvilke rom jeg skal true, og hvilke rom jeg skal holde åpent offensivt, og hvordan vi presser defensivt er veldig annerledes i forhold til det jeg vant til. Så vi hadde en god taktisk gjennomgang i går, og fikk jo mye erfaring ut på banen her i dag, men jeg gjør ikke alt riktig, og de retter litt på meg underveis, men jeg følte det ble bedre og bedre. Og med litt til kamptrening nå, så tror jeg det kommer til å gå ganske fort, for det er fine gutter som hjelper meg på veien. Så du sier at dette kan bli enda bedre? Ja, det kan det. Det har vært ekstremt å tenke på. Men videre, det er en kamp som kommer snart, og så er det litt senere. Du snakker om det her du kommer til Glimt for også. Det må være masse utvikling for deg i det her. Hva du tenkte selv om de tingene der? Ja, nei, absolutt. Jeg gleder meg veldig til kampen i dag. Jeg hadde en skade i fjor som var veldig kjip, men trente hardt, og det var disse kveldene jeg hadde i bakhodet når jeg la ned arbeidet og drømte om å spille på en større scene, og utrolig gøy å komme hit og levere når jeg får muligheten. Hvordan opplevelsen din av Bodø så langt da? Nei, den er fin. Jeg har ikke sett alt for mye. Jeg har vært oppladding til kamp og hjemme og pakke, og så vært mest på hotellet, men jeg gikk en fin tur i byen i går, og det er jo ikke alt for mye å se, så nei, jeg må oppleve byen litt mer etter hvert. Mm. Og videre, som sagt, nå kommer det en kamp til snart. Du er vel litt gira på å skal både score og spille der også? Tenker du til lørdag nå? Ja. Glimt så er det en kamp av gangen. Ja, selvfølgelig. Ja. Nei, jeg gleder meg veldig til resten av høsten. To kamper i uka, det er gøyeste som finnes i fotball, det er å spille kamper. Mye gøyere enn de tunge treningsukene vi har i Marbella. Så nei, jeg gleder meg veldig til å bare spille kamper hele høsten. Mm. Og så må jeg si at jeg har en kompis som har spilt med deg i start, okay. På start 2. Ja. Han sa at du er et fysisk unikum. Og så vet jeg at du har slettet med skader. Ja. Kan du si litt om hvordan han har vært? Han heter Knut Hove. Ja, Knut Hove. Han sa til meg, du må spørre ham, hva han har gjort for å komme over disse skadene? Hvordan har han jobbet mentalt og fysisk med det? Jeg jobber beinhardt. Har det. Så lagt ned masse timer. Gjort alt som kreves i over et år. Og det er utfordrende. Men jeg har stått i det og hatt et mål for øyet, som jeg sier. Det er disse type kveldene her, å spille på en større scene enn det jeg har gjort. Og det har vært drømmen hele tiden, og målet, og det jeg har jobbet for. Så jeg føler jeg har gjort det riktige. Og selvfølgelig, det har vært mange timer i gymmen, på sykkel, på møller, på banen, bak dette her. Så utrolig gøy. Og det her gir ekstra motivasjon, går ut fra. Ja, det er klart. Super, tusen hjertelig takk, Lars-Jørgen. Yes, takk.